Dronninga i norsk skøytesport, Sonja Hennie, døde i oktober, 57 år gammel. Sonja Hennie revolusjonerte kunstløpsporten og dannet selv skole på isen. Hun var norgesmeister, europameister og verdensmeister flere ganger, og tok dessuten 3 olympiske gullmedaljer. I 1936 var Sonja Hennie profesjonell, og var etter det den store stjerna i flere filmer og i egne isshow. Hun ble også kjent for sin sosiale og kulturelle innsats, mellom annet gjennom kunstsenteret på Høvikodden. Sonja Hennie ble bisett i Haslum krematorium i Bærum.